Kjære alle sammen, velkommen til Bokbad. Og til deg, Irene, gratulerer med Takk. En fantastisk flott og viktig bok som allerede har fått strålende anmeldelser i flere steder. Den handler om moren din og hvordan det var for henne å leve med traumene etter holocaust. Mm. Men du, jeg synes at du aller først skal fortelle litt hvordan kom dette bokprosjektet i stand? Ja, det er ikke så godt å si egentlig, for jeg har jo levd med denne historien som et bakteppe et helt liv. Men så skulle mor flytte inn på jødisk bo- og seniorsenter, og jeg skulle bestemme, ikke sant, hva skulle med og hva skulle ikke med i den nye leiligheten hennes. Og da dukket det opp noen ark som jeg først tenkte på som bare skribelerier. Men alt gikk jo så fort med flytting og sånn, så jeg bare la det samlet. Og tenkte, det må jeg se på senere. Da var mor 96 år, og så døde hun noen år senere. Og da tok jeg frem de arkene. Så på de, men la de også da bort, for jeg hadde andre ting å gjøre. Men jeg begynte også å skjønne at her var det noe som på mange måter som utfylte det jeg visste, og hun etter hvert da hadde begynt å fortelle om. Og hva var det, hva slags mønster var det du liksom så i disse notatene? Nei, altså det så, først så var jeg jo liksom bare irritert på moren min som ikke kunne ha skrevet noen ordentlige historier, liksom fra A til Å. Men det jeg da så var at dette var helt klart noe hun hadde skrevet for å skrive av seg følelser. Hun skrev til seg selv. Mm. Det er helt tydelig, og det var tingen, hun har skrevet tingene mange ganger. Med litt forskjellig ordlyd, men med samme innhold. Men så av og til så tenker jeg jo nå når jeg har jobbet med dette materialet, at hun nok også tenkte at dette skulle vi huske. Og det er sånn jeg liksom, hun tok alltid pekefingeren og sa, Irene, dette må du huske. Så det er litt den undertonen også. Men først og fremst så har hun skrevet til seg selv. Vi må begynne litt fra, liksom spole litt tilbake i tid. Du kommer jo fra en stor jødisk familie, som både dine morforeldre og farforeldre kom jo til Norge på begynnelsen av 1900-tallet. Mm. Og vokste opp, eller og bosatt seg i Norge, og stiftet familier. Fortell litt hvordan det var for dem å være i Norge 1920- og 30-tallet. På 20- og 30-tallet, ja. Altså, det som var jo at de altså veldig fort elsket Norge, at det norske, og de sa i Norge er det godt å være, for det her kan de lese og skrive, og Norge var vakkert, og de tok opp i seg norske verdier, likte å gå i skog og mark, lærte seg språket veldig fort. Det var en, kan du si, på fagspråket vil jeg si, en norm, at du skulle kunne snakke flytende norsk, og det gjorde de. Og de har tilpasset seg det norske, for eksempel ved å endre etternavnet. Slik at min far var født med et mye lengre og vanskeligere navn, som Raskovits, og da tok han bort den siste delen Vits, til Raskov, i forbindelse med at han forlovet seg med mor. Det var å tilpasse seg det nye, som nå skulle komme, og da var det å tilpasse seg det norske. Det var mange som gjorde det. Jeg synes at du i boka gir veldig gode skildringer av hvordan det var å være foreldrene dine på den tiden. Altså, du beskriver veldig godt hvordan de giftet seg, og de startet sin egen butikk. Og de var veldig opptatt av å bevare sin jødiske identitet, samtidig som de ville bli en del. Det var veldig viktig for dem å bli en del av det norske samfunnet, og omfavne det norske. Ja. Ja. Ikke sant? Altså, alt med det norske, det identifiserte seg med, og de likte det. Og jeg kan jo kanskje si at de idealiserte det litt også. Men det skulle ikke gå på bekostningen av de jødiske skikkene som de opprettholdt. Og det handlet om helligdagene først og fremst. Og så dro det seg jo veldig til i hele Europa utover 1930-tallet. Dette vet vi jo mye. Ja, ja, ja. Krigen kom til Norge, og du skildrer også veldig godt hvordan de måtte liksom flyktet ut på landet og litt frem og tilbake. Og så kom jo 1942. Ja, ja. Ja, altså, det var viktig at mennene gikk i dekning. Far gikk i dekning på landet, på Hadeland, og min morfar la seg inn på Lovisenberg. Og ganske snart etterpå
så måtte mine foreldre også flykte. Hele deres flukt varte i 23 dager. Min morfar, han ble på Lovisenberg. Han hadde en brokk som han ble behandlet for, men det var helt liksom klart at han var under dekke av at dette var en dekning. De visste hva det var snakk om på sykehuset. Men han ble altså arrestert av den 25. november 1942, dagen før Donau, og så ble han sendt med slaveskive, kan man kalle det, eller skipet Donau til Auschwitz da den 26. november. Den hendelsen at han ble drept, kom min mor aldri over. Hun bebreidet seg selv hele livet. Og boken dreier seg veldig mye om den selvbebreidelsen. Og liksom, det strammet seg til også, fordi hun hadde en drøm. Rett etter at de var kommet over til Sverige, så hadde hun en drøm hvor hun så faren sin, og hun ropte, pappa, pappa, det er meg, det er meg. Og han snudde seg ikke, og hun så noen vinduer som kunne være i en båt eller en buss eller noe, men det var vinduer man ikke kunne åpne. Og det at faren ikke snudde seg, sa hun at det var presis som han var sint på henne. Så hun tolket det som at han var sint på henne fordi hun ikke hadde reddet ham. Og dette var jo da i 1942, og hun levde til 2013. Og det fulgte henne absolutt resten av livet. I boka så skriver du jo veldig fint om hvordan det var for foreldrene dine å være i Sverige under krigen. De hadde fått deg, og så kom jo freden, dere flyttet tilbake. Og skulle jo da prøve å finne en ny hverdag, egentlig. Og det fant dere jo også. Foreldrene dine dro på turer, og det ene med det andre. Og hadde jo egentlig et ganske normalt liv. Men så var det jo hele tiden dette som hang i veggene og som preget stemningen i smått og stort. Og dette skildrer du jo veldig godt i boka, denne tausheten som omga de traumene som hadde rammet dere i det jødiske miljøet. Kan du fortelle litt mer hvordan det var og hvordan dette var? Altså, du må være klar over at jeg tenkte aldri på det, for dette var sånn det var. Og det var at hvis mor stod på kjøkkenet og sukket eller hadde hodet ned og var helt klart lei seg, så var far hele tiden hysj, hysj, mor er lei seg. Og vi var liksom overbevist om at vi visste hva det dreide seg om, også jeg. Men det var ikke eksplisitt snakket om. Det var en taushet da, som var som et bakteppe for alt som skjedde. Og det det som kunne skje var at du kunne sitte og spise middag, det kunne være i selskap, det kunne være hverdags, eller, og plutselig kom en assosiasjon som var helt malplassert. Sånn, de fikk jo i hvert fall en grav, det kunne være en samtale hvor en person var død, man var lei seg, så kunne liksom det trøstende setningen være, han fikk jo i hvert fall en grav, eller det var jo de norske som arresterte, men det ble aldri fulgt opp. Det var aldri sagt at, det var ikke begynnelsen på en samtale om det som hadde skjedd da i leirene, men, og mange andre ting. Mor, i de senere årene så husker jeg vi tok buss en gang, og så plutselig skrek hun ut, veldig pinlig for meg, jeg kommer aldri til å tilgi meg selv at jeg ikke reddet pappa. Og jeg liksom så meg rundt og tenkte, jeg håper ikke noen ser det eller hørte det, og liksom lot som ingenting. Og det rare er, når jeg har tenkt meg om, at hun kom ikke med noen unnskyldning. Og sa, unnskyld, jeg snakket litt høyt, eller det handler ikke om det, eller et eller annet. Det var liksom, hun levde med to i to verdener, og av og til med sånne skrik, så møttes de to. Og du beskriver jo også hvordan dette var en del av sånn mange hadde det i årene etter krigen. Hva tenker du? Du sier jo at der og da så tenkte ikke du over det, for du var jo et barn og ungdom og sånn, men du har jo jobbet med dette feltet taushet i din karriere som akademiker. Mm. Og når du ser tilbake på det, hva tenker du om storsamfunnets måte å ivareta traumene i det jødiske miljøet etter holocaust? Jeg tenker at enkeltindividene, de får et rom der deres historie kan synes gjennom hvordan storsamfunnet takler de ulike situasjonene. Mm.
Og når det gjaldt det som skjedde med norske jøder under krigen, så var det jo ikke sånn at storsamfunnet ikke aksepterte det. Og til å begynne med så var avisene fulle av historier. Hva har skjedd med våre jøder? Mm. Og når jeg leste det nå i forbindelse med boken, så ble jeg rørt. Også da Leo Eitinger, den kjente psykiateren, vitnet mot Quisling, og han sier at det er ingen lidelser i jødenes historie som kan måle seg med denne. Og dommeren sa, gjelder det også våre jøder? Og så sa han ja. Dette var altså august 45. Så til å begynne med så snakket man om det, og man var rystet. Men etter hvert så ble det ganske fort taust og stille. Og stille også hos enkeltindividene, i familiene og i storsamfunnet. Og jødene selv, de hadde mer enn nok med seg å greie seg i hverdagen, samtidig som at de bar på dette. Jeg tenker det sånn at de på en måte så etter tegn i storsamfunnet, hvordan blir vi betraktet? De hadde holdt på med integrering før krigen, det ble stopp. Og hva skulle de gjøre når de kom tilbake? Skulle de ta opp tråden der den slapp? Eller hva skulle de gjøre? Skulle de gå ut og si, hva er det som har skjedd? Er vi ikke ordentlige nordmenn? Men det de gjorde var at de fortsatte med sitt. Og var ikke så, bare unntaksvis, en tydelig stemme i offentligheten. Fortsatte med sitt hverdagslivet, og man hadde disse tingene i seg. Og det som er veldig tydelig på moren min, det er jo at hun la ansvaret på seg selv. Hun la ansvaret for arrestasjonen av faren sin på egne skuldre. Det var et ansvar som ikke var hennes. Jeg synes det var en veldig god oppsummering av hvorfor du egentlig har skrevet boken, for å belyse nettopp disse tingene. Ja. Ja. Hvis du selv skulle prøve å oppsummere, hva er det som gjør at du hadde lyst til å fortelle denne historien? Altså, jeg har hatt en pådriver av en venn av meg som har sagt du må skrive. Det som var så veldig rart er at mor begynte å snakke når storsamfunnet anerkjente den jødiske tragedien midt på 90-tallet gjennom et historisk og moralsk oppgjør som også kalles restitusjonsoppgjøret. Og det var som at flere ting gikk sammen. Det var 50 år etter frigjøringen. Mor skjønte, altså alle skjønte at nå begynner man å dø ut. Dette må ikke glemmes. Mor fikk meg til å hjelpe henne med å søke om å få hedret de som hjalp. Storsamfunnet nedsatte et utvalg etter denne artikkelen til Bjørn Vestli i Dagens Næringsliv, som han kalte jødebo, hvor var plyndring av jødisk eiendom. Men fra da snakket mor. Så jeg visste det, men det som var så veldig rart var at når jeg da leste notatene, så var ikke de i diskrepans i forhold til det mor hadde sagt. Men de var konkrete på en helt annen måte. Og de er ikke dagboksnotater, de er skrevet i ettertid, men de var konkrete med andre typer eksempler. Og så var det akkurat som at jeg stolte mer på det som sto på arket enn det mor hadde sagt. Og det var i seg selv veldig interessant, da. Så har jeg jo snakket med folk om det og sånn, så har de, ja, det har vært, jeg har vært opptatt av, jeg ble jo opptatt av dette med tausheten allerede fra etter at, altså i 93 da jeg leverte avhandlingen og skulle på en konferanse og måtte fortelle fortelle om hva som hadde skjedd i Norge med jødene, og begynte å snakke om taushet. Og da erfarte jeg at når jeg snakket om tausheten, så forsvant den. For andre snakket om sin taushet, da forsvinner den jo. Igjen, jeg må bare få gratulere deg med en flott og viktig bok, som egentlig jo også inngår i en litt større tendens egentlig i sakprosa nå, som handler om et litt nytt blikk på det som skjedde under krigen, ikke minst med jødene. Og dette her er et veldig viktig bidrag, så Irene Levin, tusen takk for. Takk skal du ha.